kontro, eller? Jeg burde fullføre vloggen, kanskje. Ja. Er du klar? Ja, ok. Spørsmål! Nei, jeg må ikke gjøre det, jeg må ikke gjøre det. Hei! Guys! Lost this. Hey, I'm sorry, I think you lost your wallet. Takk, takk. No problem, no problem. Hei, vent, du! Er ikke du Jar Andersen fra YouTube? Yeah, that's true. Hey, hey, how you doing? How did you guys recognize me? Sveta fyte. What's your guys' names? Henning heter jeg. Ja, Niklas. Henning and Nicholas. Ja. Cool. Har du noen prosjekter gående i sommer, eller? Dude, I have plenty. I'm like, my schedule is so busy. Now, like, there's things happening all the time. I'm going to festivals, events, meeting up with a lot of people, my subscribers. Er ikke du norsk, da? Hvorfor snakker du ikke norsk? No, I mean... Well, I am Norwegian. This is my hometown. This is my city. Yeah, hvorfor snakker ikke norsk? Vi er norske, vi også. Wow. Guys, I've been making so many English videos lately. It's been a long time since I made a Norwegian video. Now, I don't know, I've just kind of like forgot how to speak Norwegian. Skal vi ta hjelp av, eller? What do you mean? Ja, vi burde kanskje det. Skal vi bare... Vi tar den på skole? Ok. What do you guys mean? Ok. Ok. Da er det, skal du ha norskkurs med meg? Er du klar for det, ja? Så, ja, første ordet er da... Bil. Klarer du å si det, Jarl? Bil. Bil? Nei. Bil. Bil. Nei, du, hør. Bil. Nei, mer sånn... Bil. Oh, like. Bil. Ja, bra. Ja, så da, neste ord. Kontor. Kantor. Kontor. Kantor. Kantor. Nei. Kontor. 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 Ja, ok. Ja, bra. Er det good? Ja. Ok, perfect. Ok. Så det aller viktigste ordet av alle. Ok, er du klar for det? Abonner på Henning Myhte sin YouTube-kanal. Hashtag Henning Myhte. Altså, hva du holder på med? Det er sånn sell-out, abonner på meg eller noe. Er det meg det vi snakker om? Jeg trodde jeg skulle lære norsk, jeg er ikke Henning Myhte til subscribe. Neste, vi tar neste ord. Husk hashtaggen du da, ok? Nei, ja. Ok, prøv den her da. Abonner på Jarl Andersen sin YouTube-kanal. Hashtag Jarl60. Abonner på Jarl Andersens YouTube-kanal. YouTube-kanal. Hashtag Jarl60Andersen. That's me, bitch. Do it. Subscribe! Ja, da er vi ferdig med språkkurset for nå. Men vi har en til utfordring til deg. Så... Det blir bra. Vi befinner oss nå i Bergen for å utføre episode 4 av Henning vs. YouTube Norge. Med meg da har jeg fått meg Jarl Andersen som skal representere YouTube Norge. What's up guys? I joined him today. Du har lært norsk nå. Hallo folkens, i dag så er vi med disse herlige folka, og hva skal vi gjøre? I dag så skal vi gjøre en litt morsom utfordring som kan minnes veldig mye om prøve å ikke le utfordring. Røp og le ikke! Så vi skal ha en utfordring i dag, men med en liten drink. Leker dreier. Vi skal i dag ha cola i munnen, i stedet for vann som mange andre har, mens vi ser på morsomme videoer og får morsomme vitser fra Nicolas Lund. Det tror jeg om dagens konkurranse. Det blir jo veldig interessant, og kanskje litt vannmessig. Med tanke på å bruke cola. Jeg er vant til å bruke vann da. Når vi tar liksom selv til lærtjenest med vann. Så cola, det var litt interessant vann. Spesielt at vi gjør det inn på et hotellrom liksom. Det er jo sånn... Disrespect your surroundings! Nei, men det er bra. Jeg gleder meg. Det blir dritfett altså. Gjør det. Så hvordan vi gjør det med poeng i dag er at for hver gang vi begynner å le, så mister vi 15 poeng fra den totale poengskåren vår. Da så YouTuberne står nå på 525 poeng, jeg står på 325 poeng. På hver gang vi ler, mister vi 15 poeng fra den summen. Da kan deltakerne ta sin første slurk og beholde slurken i munnen. Jeg skal nå fortelle en kort...
Men det var nødvendig bare. Det som er så ekkelt med cola er at det er så mye smak. Jo! Jeg husker det! Ja. Det var det! Jeg tok en smak som var fuck. Jeg får jo diabetes på tærne mine nå. Jeg er sånn, fuck dette her. Andre forsøk. Deltager deg. Vær vennlig å ta en stor slurk og ha slurken i munnen. Er du klar? Skål. Skål. Hvilken hund er flinkest til å hente vann? Golden retriever. Hvorfor bruker du vitser fra den videoen? Det er så... Jeg klarer ikke å holde meg til. Gjør oss klare for one-liner 2, og deltakerne bes ta en stor slurk og beholde slurken i munnen. Hva er datamannens favoritt julemat? Minnepinnekjøtt! Da kan dere svelge. Da skal vi gå bort fra one-linere og gå over til en ganske lang vits. I og med at vi befinner oss i Bergen, skal vi ha en Bergens-relatert vits. Det var en gang en lastebilsjåfør som skulle kjøre et lass med pingviner fra Oslo til Bergen. Mens han kjørte over Hardangervidda, fikk han plutselig motorstopp. I full panikk løp han ut i veibanen og stoppet den første bilen som kom. Unnskyld, sa lastebilsjåføren til mannen som stoppet. Disse pingvinene skal til akvariet i Bergen. Kunne du kjørt dem dit for meg? Mannen i bilen tenkte litt, og svarte til slutt at det kunne han gjøre. Dagen derpå fikk lastebilsjåføren fikset motoren og dro av gårde til Bergen. Da han kom kjørende inn mot Bergen sentrum, fikk han plutselig øye på mannen langs fortauet, som gikk med hele flokken med pingviner etter seg. Hva i alle dager er det du driver med, utbrøt lastebilsjåføren? Jeg ba deg om å ta dem etter akvariet. Ja, vi har vært på akvariet, sa mannen, så nå skal vi opp og se på fløyen. Jeg er cola i nesen. Gjør diabetes på tennene. Da kommer det litt grov one-liner, så alle i aldersgruppen 0-13 bør kanskje vurdere om de skal spille skola til neste. Er deltakerne klare? Ja. Da bes deltakerne ta en stor slurk og beholde slurken i munnen. 6 pasienter sitter på et mentalsykehus. En zoofil, en sadist, en morder, en nekrofil, en pyroman og en masochist. Den zoofile sier, «Jeg har det! La oss få tak i en katt, og så ligger vi med den!» Så sier sadisten, «Ja, vi ligger med den, og så torturerer vi den!» Så sier morderen, «Ja, la oss ligge med den, torturere den og drepe den!» Så sier den nekrofile, «Perfekt! La oss ligge med den, torturere den, drepe den, og så ligge med den på nytt!» Så sier den pyromane, ja, ja, la oss ligge med den, torturere den, drepe den, ligge med på nytt, og så sette fyr på den. Etter en liten pause, så snur de seg 5 mot masochisten, og spør, du, har du ikke noe du vil si her, eller? Da svarer masochisten, miau. Da, mine damer og herrer, skal vi gå over til videoer. Da bes deltakerne om å ta en slurk med cola, og beholde slurken din. Du tar mer enn. Du tar mer. Nei, ja, yes. Kan du ikke... Jeg skal bare vise hvor mye jeg hadde i munnen. Hva faen skjedde det? Jeg skal bare vise hvor mye jeg hadde i munnen. Du har ikke sånn en nervous breakdown da. Ok, ta en ny slurk. Jeg tenker ikke da. Da bes deltakerne om å ta en ny slurk og beholde slurken i munnen. Skal. Hey, sorry, I missed your call. As a call, Har du sett det? Forsøk nummer 2. Hey, sorry, I missed your call. I was just calling you back to let you know that I love you and I miss you. I really want you to call me back. And I'm sorry I missed your phone call. And that I know you're done. So when you get this, can you call me back? I love you and I miss you. Ah!
Nei, bare sverge. Ok, det var morsomt, det var sånn... Jeg døde da. Han var ikke catchy, han var ikke sånn at du... Jeg bare ventet på å lage remix av den, jeg. Ja, kom det. Da skal vi gå over på noe som forhåpentligvis vil få deltakerne til å le, nemlig mennesker som ler. Hva skjer med halsen din da? Det er hostål på å komme over. Jeg bare bare Velkommen til Bergen, og så går vi til regndansen! Henning Myth er det han som sørger for regnet, folkens! Ja. Vann til det, da! Nei, begge to fikk ikke stas. Jeg sverker, jeg har ikke noe lang i det. Å fy, søren. Jeg tror jeg må ta meg en dusje før vi stikker. Kan jeg få med? Ja, så tar jeg en bryton. Ok. Jeg tror jeg tisset meg, jeg vet ikke. Skal du komme, eller? About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.